Egil Kristiansen, du var ikke så veldig overrasket som vi ble. Nei, ikke i dag. Jeg ble kanskje litt mer overrasket da fortalte du her i mai. Så tidlig. Ja, det synes du kanskje skulle bli informeret med da, så jeg visste hva som var i gjære, så jeg har vist deg sånn, ja. Du har gått og holdt på en statshemmelighet. Ja, det er ikke bare å holde på en slik hemmelighet. Ja, vi tror vi har klart det bra. Therese Uaug, du er jo veldig nært Marit. Hvor lenge har du visst det? Nei, jeg har vel visst om det nesten like lenge som hun har visst om det. du var ikke med på. Nei, det har jeg ikke. Men jeg ferska vel dagen etterpå hun selv nesten fikk vått av det. Så jeg skjønte at det var, jeg så det på at det var nå. Så jeg kjenner hun godt, vet du. Så jeg lukta lunta, for å si det sånn. Hvordan reagerer du på det da? Jeg er utrolig glad på Marit sine vegne, og jeg kjenner bare når hun forteller det til resten til jentene her, og forteller det nå i dag, så kjenner jeg liksom at det nesten begynner å skrike, for jeg synes det er så koselig. Så det blir veldig rart ikke å ha med Marit på skirenn på vinteren, men jeg håper at hun har en såpass fin form, og at ungen er så snill at hun kan fortsette i latter. Hva du tenker om at hun har bestemt seg for å fortsette? Hvor viktig er det? Det er kjempeviktig for meg og for resten til laget, og Marit er en flott person og et forbilde for oss alle, og en flott idrettsutøver, så at hun fortsetter til VM i Latte er veldig, veldig viktig. Det har vært mye fokus på det, Marit, og mange har ment noe om at du burde bli gravid, så det har vært så mye snakk om det. Hvordan har hun taklet det sånn personlig, så du som er nært henne? Marit har taklet det veldig bra, synes jeg. Men klart, det er jo det her prisen vi må betale til å være kjent, at alle folk skal ha meningen om en, og det kan være tøft til tider, men jeg synes Marit har taklet det på en utrolig bra og fin måte. Er det sånn at nå er det Johaug som liksom blir dronning av Egil, eller er det på en måte opplest og vedtatt? Jeg må nesten si det når han står her. Hører ikke han? Nei, jeg tror det er mange som kan komme og være med oppe i toppen der, men selvfølgelig, Therese er jo, har jo gått veldig bra de siste årene, og er jo den som kanskje må per nå stille seg og kanskje ta den rollen, men jeg tipper at det kommer flere også. Ja, for nå har du møstet på en måte Steira, Marit møstet du nå et år, og det er rutinert, holdt på å si, vært kapteiner på laget. Hvordan utfordringer gir det? Nei, det er, Marit har jo vært en forgrunnsløper på mange områder, og det, nå har vi løpere her også gått en god skole og sett hva Marit gjør, og både på trening og utom, og så har hun dratt med seg ganske mye selv, så jeg tror jo det er mange her som tar med seg videre ting det som Marit har bidratt inn i laget med. Føler du et ekstra ansvar nå, Therese, som en lagkaptein på en måte, eller hvordan er det? Nei, jeg føler ikke det i det hele tatt. Marit er fortsatt på lag, og hun kommer til å være med oss nå utover høsten, så lenge formen til seg at hun kan være med, og hun skal jo som sagt være med og gå VM i Latti, og vi har mange andre jenter på laget som gjør det såpass bra nå og på ulike distanser vi går, så jeg føler egentlig at vi bærer lasset her sammen nå. Men man kommer ut og savner på, nå skal ikke gjøre noe VM-stafetta, men hun har jo noen egenskaper der, også sånn sportslig som er viktig for et lag. Klart, laget kommer til å merke at ikke Marit er med på tur til vinteren på alt. Hun har jo liksom vært den som har tatt støyten til alt og har gått foran resten til oss. Så det blir veldig rart, det gjør det. Men det som Egil sier, vi har snappet opp triks og gått en god skole og har erfaringer selv og har vært ting vi tror på og mener for, så jeg tror nok vi skal klare det her godt. Og som sagt, så er jeg jo fortsatt med, og vi har et godt støtteapparat rundt oss, så ja. Men det, altså, Marit har jo tatt, som hun sier, tatt litt mye av støyten, og det har vært mye fokus på Marit. Er det noe de andre yngre jentene du må belage seg på, og på en måte ekstra belastninger fra omverdenen enn det har vært før? Ja, som sagt, Marit har jo vært der og tatt støyten på mange områder, men jeg tror jo kanskje jo mange kommer til å kalle det vekse litt grann og ta et lite steg, og da er det flere som kan på en måte fylle den rollen, tror jeg. Muligheten til å vinne flere skirenn er i hvert fall til resten til oss andre jentene, i hvert fall, for det er jo som regel hun som har stått øverst. Så det er fordelen, da. Hun har jo pinnet meg nesten med alt hun har stilt opp til i vinter, så med øynene, det håper jeg i hvert fall. Men helt ærlig, Therese, for jeg tenkte du skulle komme til det. Det er bra du sier det selv. Det må jo være litt deilig. Nei, det er ikke deilig på overhovedet en måte sånn, men
det jeg liker å gå skirenn, de beste han stiller til start og gjør det bra da, det det som driver oss alle sammen som på laget her. Men når hun er jo helt rå, og vi bare beundrer henne for alt hun har prestert og gjort og som person, så ja. Men, det blir ikke sånn beste, de nest beste i år. Men det klart, du vil jo på en måte kjenne litt den følelsen at når hun ikke er der, så blir det sånn, ok, hvis Marit hadde vært her, så hadde hun jo kanskje vennet, liksom. Det blir jo mer den følelsen du sitter med, enn at på en måte du øyner mulighetene for å, ja. Men kan det være sunt, Egil, at man får et år uten Marit, sånn at man, kanskje de andre faktisk får hevet den lista litt, på at vi er mer voksne? Jeg tror jo kanskje at det kan være mange som kan veksle litt på det, og så vet vi da at Marit kommer om et år, og da vet de at da må de heve seg, for da kommer det en som er sulten det tilbake. Det er mamma-effekten, for å si det sånn, så da er det bare å passe seg, for den er skummel, jeg har skjøtt av mange andre. Kjennes det begynner meg at det er alltid latt det, sikkert. Som en stor gjør det kjempebra, så må alle på laget bli gravid. Ja. Det blir jo ikke bra. Nei, det er neste år på Hemsedal, så er liksom alle sammen... Smelt på kjøkken, det går ikke. Nei, det går ikke. Nei. Nei. Men at hun da gjør det her og velger å fortsette, hva tenker du om det? Altså, er det noe, ja, nå er ikke du på langt nær så gammel som hun, men som kvinne så tenker man kanskje på sånne ting. Er det til inspirasjon for deg også? Tenker du at du på sikt kan gjøre noe av det samme? Jeg ser ikke det som noe ulempe, og jeg tror på en måte hvis den er innstillt på det selv og den er sammen med, så tror jeg alle muligheter ligger til rette for at den kan lykkes og komme tilbake. Så det er det mange andre som har gjort, og sånne ting, så det kommer helt an på hvordan formen er til en selv, og hva en føler rett for seg og sitt når den ungen kommer ut da. For du kan jo mene en ting nå, og så kan du mene en annen ting om et år, så ja. Men det at det faktisk går an å kombinere, det er jo en seier, for det er jo et, i hvert fall en utfordring, skal vi kalle det, i kvinneidrett på høyt nivå. Ja, det er jo en ekstra utfordring, som sagt, og det å klare å legge forholdene til rette at det er mulig. Og det er noe at Marit ganske godt hva det er som gjelder for å bli best, og hun kommer ikke tilbake for å være nest best, tror jeg. Så hun er ganske klar over hva som skal til. Mm. Blir det jente eller gutt? Kan dere være det på? Hun hadde følelse på gutt, eller? Jeg har følelse på gutt, ja. Nei, jeg har ikke noe formening om det. Det får bli der det blir.